Fyrir fáun åren sujane voru Føroyar lutfastlige okjendar som ferramal. Sujane ta kunnleikjen Føroyar kring heimen øktur. Tali av ferrafolkje vakse kvørst år, og tali av gistingun eisne vakse vi lei 20% året seinaste årene. Omframt hetta inntøkene fra ferravinnene eisne vaksne. Men tali av ferrafolkene i Føroyun nekv lagre enn det ui til dømes Bornholm, Gotlandet og Orskni, og ikkje nær i navnendis av ferrafolkatalen i Ålandet og Íslandi. Ferravinnan en vinna og skapa nekv størv i Føroyun. Iver 600 fulltidsstørv i det tenkt at ferravinnene, og omsetningen som i løten 600 millioner året veksande. Vi tar nå fyrirtøkker kring alt landet som beinleis, etla og beinleis tenkt at ferravinnene. Fyrirtøkker vi hava tilpå og opplevingar som føringar eisne kunne njóta. Flere ferrafolk merker flere pengar til okkara land. Kvosso, her et døme. Da ferrafolk vi til okkara land kjøper de ferraseller, bokagistingar, bilar, ferraleiarar, eta matstovun og kjøper allskins føreska vörur. Ein parster av inntøkene fra Ødlenhesson beinleis avgjølt og skatter. Hetta godt for beiland og kommuner som får flere pengar til okkara velferdssamfella og kunne betre om skolar, sjukrahus, veier, allmannahjelp og så framvegis. Ferravinnan en utflotningsvinna som ikkje avvirskast så nekv av kringkomstøvun. Om det gonger illa vi til dømes fiskarruinun, avvirskar det ikkje endelig av ferravinnana. Ferravinnan vel avveis at gerast en meir tutningarmikil og støvvinna, og møvleganer óteljande. Vøkstur i ferrafolkatalen hever eisne nutjar avbjørningar vissar. Vi må tryggja okkon vi verja naturna, vi må bøte gøtur og skjelting, og vi må mellom annet tryggja at Føroyar framhaldande verer eit borardikt ferramal. Nystående menningardelting av Visit Faroe Islands langkefærn i holdt vi at arbeida vi hesson, til ferravinnan hever tutning fyrir okkon øll, og fyrir at tryggja okkara ferravinnu i framtøyne neiut at vera okkara land. Føroyar.